Triathlon. Triathlon, vet du. Det blir kult. Ja. Hvor har du lagt sykkelen din? Der. Ok, så gå bort og skifte på oss, og skoene dine ligger der også. Er du klar? Ja. Ja, bra. Hva blir det mer spennende? Rulleski. Rulleski? Ja. Ja. Hva blir best? Sykling? Løping? Rulleski. Rulleski. Jakoba, hva som blir best? Sykling er best. Sykling er best. Ja. Ok, det blir gøy da. Skal du ta den i spurten på syklingen? Ja. Men det er løping til slutt, du vet det. Ja, det vet jeg. Ja, ok. Sykling er best! Sykling er best, ok. Da blir det fest? Ja. Ja, ok. Fordi jeg fest, så blir det alt fest. Ja, Lars kommer til å ta oss på rulleski, men vi kommer til å ta Lars på sykling. Ok. Så da er det sånn opp i opp på løping. Jeg skal ta alle. Først, så har jeg bare lyst til å ønske velkommen til alle sammen. Kjempebra at det så mange som har møtt opp. Er det mange av dere som ikke har gått tre? Først, har alle sammen lagt ut syklerne sine? Ja! Der borte? Og joggesko. Eller sykkelsko, litt avhengig av hva dere bruker. Men alle har husket det? Bra! Det litt viktig. Hvor er det du skal sette inn støta? På løpingen. På løpingen? Det er der du har det liksom. Hei! Hva skjer da? Du må kjøre nedover. Kjør. Vi prater om at man må kjøre nedover bakken. Og så skal man da til sykkelskiftet. Da er det så irriterende. Ja, for da føler beina dine liksom. For de massasje eller blir lamma, og det er skikkelig ekkelt. Ja. Filmer du for Røde Kors? Ja, det skal legges ut på Røde Kors eget internett. Hva blir best i dag? Er det løping, er det sykling, eller er det padling? Hva tror du det? Rulleski. Rulleski. Ikke kajak? Nei. Er det kajak her? Nei. Ja, visste du ikke det? Nei, jeg gleder meg til den isen jeg skal få etter jeg har gjort. Ja, det gjør jeg også. Ja, det må bli is. Ja. Lykke til, Nora! Kom igjen! Hei, Nora! Kjør på! Fem sekunder. 3, 2, 1. Kom igjen! Hva gleder du deg mest til? På stå på rulleski. Stå på rulleski? Mm. Ikke sykle? Nei. Fordi? Fordi jeg har aldri prøvd å stå på rulleski før. Ja, det blir gøy det. Mm. Det er spennende. Du er litt spent nå. Ja. Ser du på deg, altså. Du kommer til å være kjempefint. Ok. Har du tenkt at det er viktigst at du holder deg på beina? Kommer deg rundt? Ja. Ja. Det blir veldig gøy, altså. Lykke til, da. Lykke til. Nervøs? Nervøs? Er du nervøs? Litt grann. Litt nervøs? Ikke veldig? Nei. Sebastian da, er du klar? Veldig nervøs. Veldig nervøs. Tisse på deg? Nei, ikke så nervøs. Nei, ikke så nervøs. Det er bra. Okay.
lykkes best og hurtig en felsmann etter trening, karuselle, fotomstrener rulleski og skjøyte, klassisk fristil intervaller ro i tempo, skirett ut av farmark innen trening kom deg på skia i Olmen Langren du kjenner deg fria i Olmen Langren kjenn på den glia i Olmen Langren Og bli og feste zone Blummester skade Dobbel dans og balanse Skisamling på fjellet Stage hodet og helgrufs Enkel dans som Matsus Bliss og stav Takk med fra spark Vi vil kjenne snøen der vi bor Vi vil være med og sette spor Vi vil ha det gøy og mor Det skal være drikker etter refleksis Yrkes best og hurtig et fel Smatt etter trening, karuselle, fotballstrening Bulleski og skjøyting, klassisk fristil intervaller Rolig tempo, skirett utgang, farmark innen trening Kom deg på skia, i Olmen Langren Du kjenner deg fria, i Olmen Langren Kjenn på den glia, i Olmen Langren Gøy hele tida, i Olmen Langren Sole, blummesterskade, dobbeldans og balanse Skisamling på fjellet, stage, hoderykt og helgrufs Enkel dans og matsus, bliss og stat, takk med fra spark Kom deg på skia, i Olmen Langren Du kjenner deg fria, i Olmen Langren Kjenn på deg glia, i Olmen Langren Gøy hele tida, i Olmen Langren Tørsta, Magnus? Hva for deg? Fordi jentene våre er sliten og rødt. Fordi jentene våre... Jeg har aldri utført et løp verre enn dette. I all verden, er det mulig? Er det verste noensinne? Ja. Da kan det bare gå bedre neste gang, da. Ja. Ja, hva skjedde da? Vil du utdype hva som skjedde? Jeg har tråkket over når jeg har løpt her. Du tråkket over når du løp på slutten der? Ja. Ja. Og da? Da fikk jeg vondt. Da fikk du vondt? Ja. Men måtte du løpe baklengs? Nei. Du gikk på hendene kanskje? Nei. Du kunne jo gjort det, gått på hendene, hvis du var så god til å gå på hendene. Da hadde du gått litt trekt da. Ja, det hadde gått enda trekt da, jeg er inne. Ja. Men hvor var det du tok over igjen? Der? Det var den første bakken nedover. Ja, ja. Ok, ja, det er ergelig altså.